Nettsider er viktigere enn noen gang. Vi blir mer og mer aktive på nett, og hvis din bedrift ikke er digital nok, så kommer du til å gå glipp av mange potensielle kunder. Jeg heter Victoria og jobber som digital designer her i Evently. Jeg vil gjerne dele med deg om hvorfor det å ha nettsiden din i HubSpot gir deg den friheten du trenger for å få mest mulig ut av siden din. Jeg jobber med nettsider og design hver eneste dag, og en av favorittene mine med HubSpot er at det gir deg utrolig mye frihet. I HubSpot kan du sette opp dine egne sider med ditt eget design, dine egne moduler, og du kan alltid gå over og endre teksten i ettertid, slik at du sørger for at nettsiden din alltid er optimalisert og oppdatert. HubSpot passer utrolig godt sammen med Growth Driven Design-metodikken, som er en mer fleksibel måte å bygge en nettside på. Nettsiden din kan lanseres raskere, og du kan kontinuerlig gjøre forbedringer uten at kalenderen din fylles opp resten av året. Du kan bruke denne metodikken til både å designe en ny nettside eller endre det eksisterende. Uansett er fordelen at du får en nettside som virkelig treffer din målgruppe, og som kan optimaliseres underveis. Har du spørsmål om nettsider eller mulighetene som finnes i HubSpot, ta gjerne kontakt med meg eller noen andre i Evently. Lykke til!